Enten du opplever stivhet i kroppen fordi du trener mye, eller plagene har kommet snikende med alderen, så har urtenhillet smooth hjulpet tusenvis av nordmenn til å få en mykere kropp. I India, yogaens hjemland, så har man i årtusener hatt spisskompetanse på hvordan man kan gjøre kroppen mykere og mer fleksibel. Ikke bare har man brukt yogaøvelser til å skape mykhet og fleksibilitet i kroppen, inderne har også kjent til hemmeligheten med å bruke urter til å skape velvære i ledd og muskler. Denne kunnskapen som tidligere ikke var tilgjengelig i Vesten, er nå tilgjengelig for alle i form av Let's Move-tablett. Hemmeligheten bak Let's Move er den unike kunnskapen om hvordan urter kan blandes for å skape en maksimal effekt. Samspillet mellom urtene i Let's Move gjør at helheten er mye mer enn summen av de enkelte bestanddeler. De fleste andre produkter for leddene har en eller to virksomme ingredienser. Det finnes faktisk mange produkter på markedet med både gurkemeie og boswellia serrata og en rekke av de andre ingrediensene i Let's Move. Det som imidlertid er helt unikt med Let's Move, er at sammensetningen av virksomme urter og hjelpeurter får frem de beste egenskapene i hver enkelt urt, som sammen med resten av ingrediensene skaper en hel symfoni av virkestoffer som jobber i harmoni for å oppnå en super effekt for ledd og muskler. Let's Move balanserer alle prosessene i kroppen som spiller en rolle i å skape leddplager. Fra fordøyelsen som skaper slagstoffer som deponeres i leddene til immunforsvaret som gir lette betennelsestilstander. Urtene er lett smertedempende og rensende for ledd og muskler, og de jobber sammen for å hjelpe kroppens egne mekanismer og gjøre jobben med å skape mykere ledd og muskler. Boswellia serrata, eller indisk salai-tre som er nettopp norsk, har vært brukt i årtusener for å beholde mykhet og fleksibilitet i leddene. Slik at du kan holde deg aktiv og sprek. Den er også kjent for å motvirke lette smerter i ledd og muskler. Boswellia er hovedurten i Let's Move. I tillegg til boswellia er guggul, eller comifora mucul på latin, en av de aktive urtene i produktet. Guggul renser leddene for slagstoffer som gjør leddene stive og blokkerer tilførsel av leddvæske. I Ayurveda, Indias tradisjonelle helsevitenskap, regnes stive ledd som et resultat av at slagstoffer samler seg opp i kroppen på grunn av en nedsatt fordøyelse. Rens av slagstoffer og styrking av fordøyelsen er viktig for å forebygge problemer. Guggul er en urt som effektivt hjelper kroppen med å rense ut slagstoffer. Hvitløk, som også finnes i Let's Move, hjelper på med denne prosessen. I tillegg så har produktet også selleri som inneholder kalium og organisk natrium og styrker dermed kroppens evne til å kvitte seg med avfallsstoffer. Når leddene stivner til, spiller ofte immunforsvaret en rolle. Slagstoffer gir over tid forstyrrelser av immunforsvaret som kan føre til lett betente ledd. Boswellia og gurkemeie balanserer immunsystemet i kraftige antioksidanter og gjør at Let's Move motvirker lette betennelser i leddene. For å få en varig bedring av leddhelsen så er det også viktig å styrke fordøyelsen, slik at ikke nye slagstoffer deponeres i leddene. Ingefær, lang pepper, svart pepper og pipa chaba hjelper fordøyelsen med å forbrenne maten ordentlig, slik at de ikke får slagstoffer som et biprodukt av fordøyelsen. Dette motvirker igjen stive ledd og muskler, som er det første tegnet på slagstoffer i kroppen. Let's Move er et helhetlig og unikt produkt for leddene, som gjør noe både med symptomene og årsakene til leddplagene. Så det vi kan si, det er kjøp Let's Move i dag, og opplev velvære som kommer med en mer fleksibel kropp. Ha en flott dag videre.